I søk og redning så tid essensielt. Det å ha oppdatert data på de ressursene vi skal få ut, de som skal ut og redde personer, det utrolig viktig. Felles ressursregister skal jo være en samling av de ressursene som vi kan bruke i redningssammenheng. Vi jobber tidskritisk. Høst til sekundene, da kan vi ikke ha et datasystem som jobber mot oss. Vi må ha et datasystem som enkelt, intuitivt og som er lett for oss å bruke. Sånn som vi ser det, så vil felles ressursregister gjøre oss mer effektive i livredningsinnsats. Så ser det over et antall hendelser, så vil det bidra til å redde liv. I Norge har vi ikke mange profesjonelle redningsressurser. Vi er avhengig av private aktører, vi er også veldig avhengig av frivillige organisasjoner som stiller seg til disposisjon for redningstjenesten. Og da må vi også ha en oversikt over dem. Det gjør det jo mye mer effektivt, for hvis vi må begynne å lete og ringe rundt for å sjekke om det er muligheter, så vil det ta mye, mye lengre tid å få ressursene ut. Og jo mer effektiv vi er, jo større sjanse er det for å redde. Da kan vi bekrefte at vi har et fullt og like høst av Trinkholm-Skjæren. Hvis det er en som er i nød på havet, så bruker vi ressursregisteren for å se om det er egne ressurser i nærheten der også. Det er jo lagt inn sporing av fartøyer som er i bevegelse, så selv om de har flyttet seg fra et kjent sted til et helt annet sted, så vil de fortsatt komme opp i kartet. Det å ha kontakt med et profesjonelt utviklermiljø i Soprasteria som kan komme løsninger, kan komme ideer, gjør at vi får et mye bedre system. Jeg vil si at i det samarbeidet vi har hatt her med Soprasteria og bare Svartsen, så har de raskt fanget opp våre behov. Og det er helt avgjørende for at vi skal kunne få utviklet et system som er hensiktsmessig for oss i utførelsen av operasjonene.